sjau. Da det siste gruppa, eller siste hitet, som Helga pratet om. Par nummer 34, Ida Malene Kristensen og Evald Fredholm, Bull, Oslo, Folkorg. Par nummer 35, Randi Krukhaug og Jon Nordstad, Mukampen spiller danserlag. Par nummer 36, Kai Ove Kleven og Eva Rusten, Mukampen spiller danserlag. Par nummer 37, Jan Vistdal og Live Vistdal, Vågå spiller danserlag. Par nummer 38, Geir Byre og Sigrid Byre, Skjåk spiller danserlag. Og siste par ut, nummer 39, Stian Roland og Tone Vollhaug, Østre Slidre, spiller og danserlag. Lykke til!